For det går tilbake til Børjan da, for det er jo, dere var jo så ufattelig heldige å bli spurt om å lage et bestillingsverk til grunnlovsjubileet på Eidsvoll. Jeg vet ikke akkurat hva de ga seg ut på, de folka. Einar, har du lyst til å fortelle noe om hvordan det startet? Ja, det startet vel i en bil utenfor IKEA utenfor Bergen. Som det meste av det. Ja, gjør jo som regel det. Nei, jeg fikk en telefon, og umiddelbare reaksjonen var vel at lage et stykke til grunnlovsjubileum. Det var litt sånn, både og for min del. Jeg sa at det har jeg lyst til å være med på hvis jeg får lov til å kritisere grunnloven. Og det sa de ja til. Egentlig ganske umiddelbart. Så da føltes det med en gang. Ja, altså det var en god start da. Og så hørte jeg jo at Ivar var med i bildet, og det hjalp jo også på. Så det var vel egentlig der det startet. Ja, sprek.